skal holde kysten, tenker jeg. Her det veldig mange gründerbedrifter som har slått seg opp på spesialteknologi, alt fra undervannsroboter til avansert software til avanserte presentasjoner og messedisplay. Og det en by som tuftet på olje og sild. Sild bygde byen før store sildfiske, bodde jo nesten ingen her. Men så kom da sild, og da ble det fart på Haugesund. Masse industri. Der ser du Harald Støtta på det stort åpent grønt jordet. Rett fram klokka 12. Der er det en monolittisk statue og en del folk. Rett litt igjen til venstre for krysset ditt, og så rett opp der. Nå, der har du den. Litt igjen til høyre. Det Harald Støtta som satt opp for Harald Hårfagre. Han hadde jo gar her nede, den skal vi se etterpå, men de har ikke funnet den. De leter enda. Her samlet mye folk på Haraldstøtta. Vi må ta en ordentlig runde rundt den. Ja, de lange tradisjoner fra vikingtida. Det var her ute på Avaldsnes at Noreg ble stiftet av Harald Hårfagre. Mange kjente store rederi, stor arbeidsplass som før etter Haugesund Mekaniske, som nå heter Aibel. Og som sagt, bygd på sild. Her det Silla Jazz og det filmfestival. De har Sjøfartsdirektoratet, og de har Kystverket. Og et yrende liv. Så kan du kjøre en liten gang over den støtta en gang til. Segler med norsk flagg. Det voldsom aktivitet. Men de er opptatt av vikinghistoria, og de har laget et monument her, og det Sigurd Aase fra Haugesund. Han har bygd draken Harald Hårfagre. For to år siden, som verdens største vikingskip, 35 meter langt, som ligger her også. Kanskje, hvis ikke, det skal vi kanskje faktisk segle jorda rundt. Og mange, mange har tatt turen ut til Riksmonumentet, Haraldstøtta. Som ble avduket i 1872. Da var det tusenårsfestforslaget ved Hafrsfjord og rikssamlinga. En 17 meter høy granittobelisk. Så det markering på stadion, tror jeg. Det så mange stadioner her i Haugesund, men jeg tror det den med lys på. Som om vi er i Smedasundet. For det stadion først. Haugesund har jo hatt 4 lag i øverste divisjon i fotball. Det er jo ikke alle byer som har hatt på denne storleiken. Det Haugesund,
Vard, Djerv 1919 og Haugar. Her det markering på Tippeligastadion til Haugesund. Og supporteren her heter jo Måkeberget. En stor by I vekst med et godt fotballag. De sitter vel sikkert der de pleier å sitte, det om det kamp eller ikke. Og det jo, og der står det jo oppvisning og røyk og greier. Oh! Det klart for kamp. Da går vi opp på begynnelsen av Smeasundet. Takk til Måkeberget. Og her det som sagt mange festivaler. Sillajassen. Det filmfestival. Og det berømte Smeasundet da, som går gjennom byen. Fint der ute på Karmøy, men det litt sånn grått nedover der. Men skal ut til flyplassen der ute på, der det fint vær. Kanskje vi får en halvtime dårlig vær I dag. Vi har hatt 4,5 timer dårlig vær på 17 dager. Her Smeasundet. Det jo karakteristisk for Haugesund. Det noen på brua der borte. Men man viser kanskje Smeasundet først. Her jo da lange tradisjoner. Eibel ute til høyre. Her går skyssbåtene. Og her ligger da Rica Maritim. Rett etter brua. Noen står på brua. Her det et yrende liv langs kajen her I Smeasundet med ulike former for serveringsstader. Noen vinker på brua, og noen vinker på... Oi, det var mange. Det nesten like mange som på Røros Hotel I dag tidlig. De har faktisk musikkorps og kokker på toppen av taket på Rica Maritim. Ja. Musikken danner et smilefjes. Nei, det veldig, veldig trivelig by. Vi skal utover mot flyplassen. Ja da, Haugesunderne, de glad I byen sin, og de mobiliserer. Og her, hvis du følger litt stort bilete, så ligger her mange av de gamle, flotte villene som skipsredderne bygde under jobbetida. Her var det en enorm vekst. I Haugesund. I dette området som ligger akkurat der du filmer nå, og bortover der, ja. Ligger mange av de villene som skipsrederne bygde. Mange av de var ikke 30 år engang. Kommer en nydelig skuta her, med for fulle seil. Hvis du bare går litt ut, så der ser du skuta der, ja. Kommer der. Som på vei inn til Haugesund. Vifter med... Både norsk og FK Haugesund flagg. Hva heter han da?
Lägg ut bilder på hashtag fly med oss på Instagram. Sån där ute ska vi landa, inte där det regn. Men ska inte där det regn. Det är två segelfly där som är self launch glider med infällbar motor där eleven sitter föran instruktören. Och det är ett väldigt högvärdigt segelfly. Nej, vi ska ut till den där odden där det ser den gamla svära kyrkan ligga. Till höger för tankskeppet. Nå er like før vi får dårlig vær. Hvis vi ikke følger utover, da får vi godt vær. Her er brua over til Karmøy. Flyplassen ligger på Karmøy, og vi skal dit, lande der, og så skal vi fly videre utover på vakre Karmøy, og så skal vi til Stavanger. Og vår første destinasjon på Karmøy, Avaldsnes. Ja, det der Norge ble startet av Harald Hårfagre. Han bodde der. Hadde en svær vikingar der. Det er jo det som er unikt med Norge, da, eller Norge, eller Norway, som vi ser på engelsk. Är ju att det är ett av få land I världen som har namnet efter en skeppslej. Norway, the way north. Andra land heter ju sånt Denmark, alltså danarna sin mark, England, anglarna sitt land. Men med är uppkallt efter skeppslej och det låg fyra kungadömen uppe över som styrte hela skeppslej. Det var ju trafik ner mot Danmark här sedan 300-400-talet I alla fall och romertiden. Och då låg kungarna här och kontrollerade skeppsleja och här på Avaldsnes satt Harald Hårfagre. Han hade den röda båten som är restaurerad. Nej då, han hade inte. Men här rätt fram ligger garen till Harald Hårfagre. Och här har de funnit en mängd spår efter gamla dagar. Den kyrkan är inte det Harald som byggde för den här är från 1250 och det är kung Håkonsen. Som byggde den till ära för Olav den helige. Men de driver här med arkeologiska utgravningar. Det är bland annat Primus motor Sigurd Åse som har byggt detta vanvittigt svära draken Harald Hårfagre. Och här menar de då att Harald satt och grubbla och så fant han ut han skulle samla de kungadömena. Var Fitjar var det ett kungadöme de låg på rekorden. Hvis du går litt lenger ut, så ser man at det under graset så ligger det et svært senter, et besøkssenter, der en kan lære om denne tida og hvordan nasjonen ble bygd. Du vil se det når vi snur oss rundt oppå under den rundingen, så ser du at det kommer et hus til syne. Og inni der kan en lære mer om hvordan Norge ble til Norge. Eller Norge, hvis du sier det. Eller Norway, eller Norvegen. Eller Norvège. Oi, der det segelfly I lufta over Harald Hårfagre. Det jo ikke usannsynlig at... gå litt lenger ut så får du segelfly. Der det. Det ikke usannsynlig at vikingene hadde hatt segelfly, for at motoren var ikke oppfunnet, men de kunne jo segle. Då är vi alltså här ute på Karmøy och ska gå in mot här har vi massa industri, Norsk Hydro ligger ute. Det är många och det är samma typ av arbetsplatser som är I Haugesund. Och detta är alltså Avaldsnes och vi ska gå till flygplatsen och så ska det vara ett litet fjäll vid sidan av flygplatsen där det står en del folk. Och så ska vi landa.
Kvalavåg. Jag kan ju filma där då. Är det stora fly liksom? Det har mycket som gör. Vad föreslår han? Men hur långt undan är Knösen? Nå ser vi hvor fint vær det er her ute. Vi har hatt akkurat 7 minutter med dårlig vær. Det ser fint ut ned mot Stavanger. Nei, nei. Jeg ser folka i silhuett. Ser du deg der ute, Erika? På, i horisonten så er det en mast rett klokka 12, og der, nå ser jeg det ikke siluett lenger, men det var en liten gjeng, eller en stor gjeng. Det er rett frem, litt mer til venstre, tror jeg. Der omtrent, og så litt akkurat på haugen der ved den øya. Her, ja, på, det, på den kanten her. Med litt mot sol. Det kan jo si til han at du klar om. Ja. Her de samlet i bunad. Her ser vi en hel gjeng som samlet på Kvalavågen. Det Bjarne Hareide, og det folk i bunad, og det folk med refleksvester og som glad i Karmøy. Det fint her ytterst i havet på Karmøy, altså. Her står det en videre maskin, det har vi sett mange av, og en SAS-maskin. Og der var mye folk. Det var mye folk, Mr. Nikolas. Hva er det etter dette da? Det er ikke så lang. Her det egentlig. Her det egentlig avgang 18:30. Ja. Men de har jo ventet på seg en time. Og det mye folk, men det bare å starte opp helikopter om 30-40 minutter. Men jeg klarer ikke å ta tida på det, hvis det skjer masse der nede. Vi kan få gjøre et forsøk på det. Hauja, Haugesund, det er vel kort forkortelsen til flyplassen. Vi har en svær gjeng samlet
Og dette jo en veldig aktiv flyplass, for det skjer jo så mye I denne regionen. Haugesund Lufthavn. 1975. Det vikingene. Det noen I tårnet som rappellerer, og det vikinger. Og det en flyplass fra 1975, og du kan fly til 17 destinasjoner herifra I hele verden. Altså, det bare vikinger på tårnet. Og rappelleringsvikinger. Det hele gjengen til Harald Hårfagre, dette hele slekta. Så du de som var litt lenger til høyre der? Der, ja. Welcome to the homeland of the Viking Kings. Det var litt av et show. Og her borte står det masse folk. Når jeg sier 40, vil jeg si 40 da. En nydelig mottaking på flyplassen I Haugesund. Her tar vi en stopp på en 40 minutter, og så skal vi fly til Stavanger, som siste stopp for oss I dag.